Det å finne jaktterreng er ikke alltid så lett. Men på inatur.no har de masse terreng. Du kan enten leie dagskort, eller du kan leie sesongkort på all mulig jakt på forskjellige arter. Eller så er jo måten å komme seg ut på å rett og slett spørre grunneiere. Reise rundt fra gård til gård og spørre om du kan få komme og jakte hos dem. Så er det mange som du får lov til det av. Er du ny og ikke kjenner noen og ikke har lyst til å reise rundt til folk og spørre, så er det veldig smart å melde seg inn i en lokal jakt- og fiskeforening. De sitter med mye kunnskap, og de vet jo om all jakt i nærområdet, og de har jo masse terreng som de leier ut selv. De har også introjakt, så er det en fin måte å lære å jakte på og treffe nye folk. Men det krever tid å komme seg på jakt og finne jaktterreng, men når høsten kommer, så er det absolutt verdt det.